Men det er en liter flaske. Så fyller den vann igjen. Ikke en helt vanlig liter flaske du har funnet her, da. Du har jo gjort et lite triks med den. Ja, du ser vannet renner rett gjennom gassbinden. Det gjør det. Nå er det en liter vann. Der. Ja. Egenvekten er jo en, så her er det et kilo. Ja. Se hvor kult. Hvis jeg snur den på hodet. Jep. Nesten ingenting. Det er linskett. Ja, men hvorfor renner ikke vann ut? Ser du, det er luft over her. Ja. Forklaringen er jo litt der, for det er her det er undertrykk. Det holder på vannet. Ja. Men vann vil jo nedover. Så her til og med, hvis jeg tar en nål og stikker hull, da kan jeg stikke til i kveld, og det renner ikke ut. Nei. Forklaringen må jo være i vannet. Ja, og vann. Vi har tatt med oss et glass vann her. Ja. Vi kan bare ta ut et par vannmolekyler, eller tre. Så er det jo sånn at vann har jo en delvis negativ og en delvis positiv ladning. Det er delvis positiv på hydrogen og delvis negativ på oksygen, ja, bipolar molekyler. Ja. Og så orienterer de seg da, og sånn på denne måten her, da, med hydrogen mot oksygen. Ja, se her. Og du danner et nettverk i... Vi kan lage vannsøl i vannet. Ja. Se for deg millioner og millioner av i dette flettverket, ja, som holder fast fordi det er bipolart, ja, negativ og positiv ende. Ja. Sånn at det, vannet renner ikke ut. Ja. Kult. Ho, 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 ho.